Da er vi jo den heldige situasjonen at vi har faktisk kunstneren til stede. Så det går an å spørre direkte, og det er jo veldig flott. Fordi vi har spørsmål her om hvor det er, og hva er utgangspunktet? Det er mitt spørsmål. Hva er utgangspunktet for dette motivet, Kenneth? Hva er det? Ikke for å unngå å svare spesifikt på det bildet, men jeg arbeider jo med en tematikk på mange bilder. Så det ikke slik at jeg har vært et sted geografisk, og så har en opplevelse av det, og så prøver jeg å gjenskape det. Det som jeg lager et nytt bilde om og om igjen for å få til det ene bildet som det heter. Blant kunstnere, mange kunstnere. Men så det jeg lager er en tenkt teaterscene, hvor det skal foregå et drama mellom skuespillerne, og da bytter jeg om på disse kulissene med den teaterscenen, overført betydning, forskjellige bygninger, forskjellige landskaper, og da finner jeg motiver når jeg reiser veldig mye. Jeg finner motiver i gamle magasiner fra 60-tallet, jeg kan finne hva som helst, hvor jeg merker at her er det en mulighet for å lage det drama, fordi arkitekturen, flatene, geometrien gir rom for det drama som skal oppstå. Så det kan være egentlig hvor som helst. Nå er vel dette her, så jeg husker, utenfor i Brooklyn, men det kan også være på Gjøvik. Det har ingen verdi for meg i det hele tatt. Det viktigste er at det er oppe i hodet ditt, kan du si. Ja. Jeg ser muligheten for at her kan det muligens skje noe interessant. Ja. Det er ikke det som jeg får til i bilden når jeg begynner å male på det, men det er intensjonen. Men da er det ofte rent fra kunsthistorien, hvor jeg bruker den klassiske inndelingen av gyllesnitt, geometri, linjer, tangeringer. Ja. Veldig glad i Velasquez sine bilder, sverdene, bygningene, slottene, whatever. Så det er jo det jeg på en måte gjentar da, veldig låner. Du har satt en titel på dette, Abandon, forlatt, som jo er veldig litt ladet titel. Og spørsmålet mitt vil jo være, hvordan liksom aktiviserer du de maleriske virkemidlene i forbindelse med et sånt tema her? Hvordan tenker du da? Klok spørsmål. Jeg legger titlen alltid helt til slutt. Okay. Jeg får ikke få meg en titel, og så maler jeg på den titlen. Det skjønner jeg. Nei, så jeg maler et bilde, og så ser jeg at nå må jeg styre det litt grann. Jeg synes titler er veldig vanskelig, når det er sagt, med billedkunst generelt. Men jeg er nødt til å ha det for å kunne ha en system på det. Ja. Men noen ganger så kan du også understreke noe du er i gang med. Ja. Men jeg tenkte at jeg kanskje fikk ikke nok drama i situasjonen, og da synes jeg at Abandon kunne kanskje gi deg en liten sånn støt mot den type forlatthet som er til stressen da. Men jeg er jo der hvor jeg bevisst er det emosjonelle, melankolske landskapet, og det synes jeg har mange fallgruver til å bli patetisk og pompøst, og det fascinerer meg, for da må det jo være noe annet som leveres, ikke sant? Hvis du, Cézannes epler, det er jo selvfølgelig et geni som behandler de eplene som gjør det interessant, ikke sant? Nå er jo ikke jeg Cézanne, men jeg tenker at det er jo ikke det motivet velger, det er jo behandlingen av det, ikke sant? Så da, jeg ligger jo der med temaer og svulstige, ensomme skikkelser, men da må noe annet oppstå, og det er da maleriets premisser. Og du har jo rommet her da, som kanskje, og fargene ikke minst, som er med på her, men du har jo også litt sånn som jeg ville kanskje se da, denne skikkelsen som kommer ut, og denne skikkelsen som går vekk. At det er litt sånn krakeleringer da, i, altså, der er det ting som skjer, ikke sant, mellom, og sånn, og... Ganske dramatisk, egentlig, hvis du går inn i det som en malt fortelling, ikke sant? Så jeg vet ikke om du jobber på den måten, men det er derfor flott at du er her. Ja, altså krakuleringer er ikke noe jeg tenker at nå må du ha en type sånn 1800-tals-look eller noe som skjer. Nei. Det er fordi jeg jobber veldig heftig og intuitivt på atelier, og så er jeg veldig sjeldent fornøyd, og da prøver jeg å ødelegge det jeg har bygget opp med å legge på maling, og så skraper jeg ut det igjen, og så ser jeg jo etter mange år at de feilene jeg gjør, der oppstår det noe jeg kan bygge videre på, ikke sant? Så den krakuleringen er fordi at jeg vil ha bort hele den delen, og så jeg, å nei, det var ganske, det kan fungere, så maler jeg opp resten igjen på nytt, så det er på en måte cut and paste hele tiden. Da blir det vanskelig spørsmål som jeg må stille deg. Når klarer du å stoppe malen? Ja, det er helt... Det er nesten umulig. Jeg har en veldig klok kone som har det optimale blikket for kunst, som også Håken hadde en gang. Og det er noen har det for musikk, og hun og han har det for kunst. Og hun har evnen til å se, stopp, ta bort. Så det er en dialog vi har veldig på det, for jeg maler jo ting i stykker, ikke sant, hele tiden. Så det er en kuratering jeg er helt avhengig av. Ok, så vi kan jo rett og slett avslutte med å si det der at dette er en oppfordring fra din side til at folk skal kunne gå inn i bildet og så få frem de følelsene og stemningene og opplevelsene som
som ligger spredt her overalt, egentlig. Mm. Det er jo det. Hva får de ut av det? Kanskje de får en annen titel? Kanskje forhåpentligvis får du helt annet enn det jeg drømte om, ellers så må jeg ha et foredrag. Ja. Det er jo det som er magisk med maleriet, og det er derfor jeg insisterer på at det maleriet har eksistens i vår tid, med en plattform som er digital, helt annen måte folk kommuniserer på vanligvis. Ja. Altså rundt 1 billion mennesker jo på digitale plattformer, og så står mange kunstnere og maler lærret altså olje. Det jo på en måte helt retarded, men det, den muligheten det bildet har i dag, som det lener seg mot den støyen som i dag, maleriet. Det der det går inn for å delta og argumentere og forstå. Hvis man klarer å lytte til den stillheten, uten stillhet i form av liksom at natur, ensomhet, Gud og døden, men stillhet, intellektuell stillhet, så det mulighet for å komme seg på en annen reise, som ikke noe annet kan tilby. Det sikkert at jeg klarer det, men det media har den unike muligheten. Nemlig, og media har den muligheten at folk kan få sin reise. Sin reise. På dine premisser riktig nok, men du har ikke dempet for deres egne muligheter for å finne det. Jeg håper ikke det, jeg håper virkelig ikke det. Jeg håper tvert imot. Det magien med et maleri eventuelt da. For veldig mye annet forteller oss om hva du skal føle, se, tenke. Man informeres jo hele tiden om det. Kanskje kunst enda har muligheten for å si, vet du, et fritt rom, men det krever en ro og en fordypelse, også for tilskueren, som for kunstneren. Da sier jeg bare tusen takk for at du kom. Like måte.